BBCs nye sjef vil kutte i såkalt venstrevridde humorprogrammer og inkludere mer høyrehumor. Det skriver Morgenbladet, og videre at det britisk-statlige kringkastingsselskapet har blitt anklaget for å være ren venstrepropaganda. Det ligner jo litt på norske tilstander, hvor NRK stadig har blitt kritisert for å ha humor med en venstrepolitisk slagside. Bør NRK følge etter BBC? Oscar-akademiet innfører nå mangfoldskriterier for årets beste film. Det skriver Klassekampen. For å vinne den høythengende prisen må filmene nå kunne huke av på minst 2 av 4 krav om representasjon av blant annet kjønn, seksuell legning, funksjonshemming og så videre. Har mangfoldskvoteringen gått for langt? Kamelen vil ta Fuck the Police-saken opp til høyesterett hvis han må. Det skriver Aftenposten om rapperen som i disse dager nekter å godkjenne et forelegg fra politiet for å ha sagt fuck politiet under en konsert i Kristiansand. Politiet mener han forulempet offentlige tjenestemenn på jobb, en interessant ytringsfrihetssak, mener jurister. Men hva mener panelet? Er politiet blitt for lettkrenka? Du hører på Etikk og Estetikk, en podcast fra Subjekt. Programleder, det Dan Bichoy, og jeg skal straks introdusere dagens panel, men først noen ord fra våre annonsører. Vil du og din institusjon være synlig der hvor publikum leter etter den beste kunsten og kulturen? Nå kan denne reklameplassen bli din. Ta kontakt med annonse@subjekt.no for en uforpliktende prat om hvordan du kan nå ut til et stort kulturkonsumerende publikum. Med meg i studio sitter Shabana Rehman, som er stand-up-komiker, skribent, dramatiker, foredragsholder, frihetsforkjemper og så mye mer faktisk, men siden 2017 først og fremst leder i Født Fri. Det en organisasjon som jobber mot æreskultur, tvangsekteskap og annen negativ sosial kontroll, og som ble opprettet på initiativ fra regjeringen. Noen husker henne kanskje for å bokstavlig talt løfte Mulla Krekar på TV, bare sånn for lattis, eller for et av sine mange andre stunts og omstridte prosjekter. Shabana Rehman hyllet for å bruke humor i sine frihetskamper. Men gjennom sine over 20 år i norsk offentlighet har den samfunnsengasjerte komikeren selv også blitt løftet. Lions Tulipanpris, Scheiblers Hederspris, Pilarguriprisen, Trollkjæringprisen, Trykkefrihetsprisen og kanskje aller mest høythengende, Fredrikkeprisen for å vise jenter vei i å være sjef i sine egne liv, og Fritt Ords pris for sin modige, kraftfulle og nyskapende bruk av det frie ord for å bygge broer mellom kulturer. I år ble hun også oppnevnt av regjeringen til medlem i Ytringsfrihetskommisjonen. Rehman født i Pakistan, oppvokst på Holmlia og bor nå i Lørenskog. I dag hun på besøk hos oss på Grünerløkka. Velkommen til Etikk og Estetikk, Shabana Rehman. Tusen takk. Ikke nok med alt dette, du altså snart forfatter med ytringsfrihet som tema. Kan du ikke fortelle oss litt om denne boken? Ja, det Ingen frihet uten ytringsfrihet. Det en antologi med... Vi tenkte vi skulle gå ut til ganske mange forfattere, fordi det alltid sånn at noen ikke leverer, men her leverte jo alle. Så det 29 tekster som Født Fri gir ut sammen med Humanetisk Forbund og Humanitetsforbund, som en slags statusrapport over hva de forskjellige skribentene mener brenner akkurat nå på ytringsfrihetsarena. Hvorfor det viktig tema nå? Det viktig fordi at veldig mange av skribentene, og også jeg, opptatt av den såkalte sterkt polariserte samfunnsdebatten, at det hevdes at ytre høyre og ytre venstre kupper debatten og sensurerer og flytter grensene eller sensurerer dem for talefrihet, og at sentrum må komme sterkere på banen og bli tydeligere på hva ytringsfrihetens prinsipper er.
Veldig bra. Og sammen med Shabana Rehman finner vi litike kulturjournalist Mode Steinkjær, som har vært I hele 32 år. De siste 14 årene har han vært Dagsavisens kulturredaktør, men på ingen måte lagt fra seg sin egen penn. Han startet sin journalistkarriere I NRK på slutten av 80-tallet, var musikk- og filmkritiker I Dagbladet på 90-tallet, og har siden vært kulturredaktør I Dagsavisen og kulturjournalist. I tillegg han leder I en norsk filmkritikerlag, noe han har vært I snart 10 år. Ifølge det nok så presise medieanalysebyrået Retriever navnet hans nevnt I norske medier hele 11 000 ganger. Det aller meste kommer fra Dagsavisen med oppimot 7 000 treff, hvor han så klart nevnes I forbindelse med sin egen byline, altså at han selv artikkelforfatteren. Men kan det stemme at du har skrevet 7 000 kulturanmeldelser, Mode Steinkjær? Det tror jeg nok kanskje kan stemme. Det nærmer seg I hvert fall. Ja, og så har jeg gjort et mattestykke her. Delt på årets 365 dager skal man altså skrive en anmeldelse hver eneste dag uten ferie I 20 år for å skrive så mange anmeldelser. Og det jo liksom det du har gjort da, Mode Steinkjær, så det selvfølgelig en stor ære for meg, en forholdsmessig babykulturredaktør, å ha deg på besøk. Velkommen til Etikk og Estetikk. Tusen takk. 7000 kulturanmeldelser og 14 år som kulturredaktør I Dagsavisen, ja vel, men du altså også far til Cornelius Steinkjær, som jeg vet mange av våre lyttere og lesere vet hvem og setter stor pris på. Han nemlig vår egne og ekstremt dyktige film- og scenekunstanmelder, og da vet vi altså hvor han har det fra. Jeg håper han vil være hos oss de neste 23 årene. Det så lenge du har jobbet I Dagsavisen, Mode Steinkjær. Og derfor lurer jeg på, hva det som gjør Dagsavisen så bra at du vil være der så lenge? For det første så det jo en veldig bra avis, det må vi jo si helt ubeskjedent, men det jo en av de få avisene igjen I landet som da har hjertet på riktig sida. Det venstre sida. Det har jo en lang historie som ikke minst Arbeiderbladet, som veldig mange husker den som. Løsrevet fra både parti og A-presse en gang I tida, så ble den Dagsavisen, men fortsetter jo å dyrke et engasjement for de som trenger det, de svake I samfunnet. Og for kulturens del så vi opptatt av, skal man kalle det kvalitetskultur, hvis det noe som heter det, men altså det brede bildet og det seriøse bildet, og vi jager ikke kjendiser, vi jager den gode kulturen. Derfor også alle anmeldelsene. Nemlig, dere virkelig gode på den siden altså, og det har du mye av ansvaret for, det vet jeg. Det også delvis tema for hva vi skal snakke om I dag. Vi skal gjennom venstrevridde humorprogrammer, mangfoldskriterier I Oscar-akademiet og Kamelen-saken, eller Fuck politiet-saken, som I Kristiansand tingrett denne uken. Vi går rett på første sak. BBCs nye sjef truer med å kutte venstrevridde humorprogram, meldte den britiske avisen The Telegraph tidligere denne måneden. Artikkelen baserte seg på anonyme kilder innad I det statlige kringkastingsselskapet. De fortalte om hvordan mannen som nå overtar sjefstillingen, Tim Davey, skal ha uttalt et ønske om færre vitser på bekostning av Brexit, Donald Trump og det konservative partiet, og mer humorinnhold fra alle sider av det politiske spektret. Det skriver Morgenbladet og også videre at saken har skapt stor ståhei og at konservative politikere applauderer, mens andre mener konservative komikere rett og slett ikke morsomme nok. Andre der igjen mener at statskanalens venstrevridde humor rent propaganda. I Norge anklages dessuten statskanalen støtt og stadig også for å bedrive venstrevridd propaganda. Det menes kanskje at det spøkes for mye med høyresiden, og at venstresidepolitikere og lignende temaer på venstresiden blant annet får være I fred. Bør NRK følge etter BBC, kutte I såkalte venstrevridde humorprogrammer og inkludere mer høyrehumor, Shabana Rehman? Ja, men. Og Mode Steinkjær? Nei, men. Nemlig. Hvorfor sier du ja, men, Shabana? Fordi at det ikke sånn humor funker.
Jeg tror de fleste seriøse komikere lager stoffet sitt med en intensjon for å få folk til å le. Og hvis det sånn at man kommenterer det fortløpende samfunnsbildet, så gjør man det. NRK kan absolutt også kritiseres, ikke fordi de venstrevridde, egentlig alt som vridd problematisk, mener jeg, men fordi at de har stort sett hvite majoritetskomikere på venstresiden, i stedet for å få ombord minoritetskomikere faktisk, som kan lage mye mer presis treffende humor, som sparker i alle retninger, og kanskje også avideologisere humoren litt. Men hvorfor har dette med minoriteter å gjøre? Jo, det har det, fordi at vi i i et klima nå hvor identitetspolitikken utrolig stormfull og som sensurerer og i ferd med å kvele humoren vår. Og det presset man har på seg hvem som kan kødde med hva, ikke sant? Hvilken identitet har lov til å tulle med hva? Og min erfaring at selv om du tilhører den identiteten, så blir det bråk. Ikke sant? Så vi må få mer mangfold, men mangfold av modige, uavhengige komikere. Det absolutt behov for fornyelse. Men du sier at gode komikere uavhengige, og at de sparker i alle retninger på en måte. Men hva hvis man gjør en større analyse og ser på alle humorprogrammer, og så finner man ut at oi, det sparkes veldig mye ned på høyresiden, og så ikke. Bør man ikke gjøre noen sånne tiltak på direktørnivå da, for å balansere ut det? Ja, hva skal man gjøre da? Skal man bestille humor da? Ikke sant? Fordi at hvis det skal være troverdig og uavhengig, så må det jo være det komikeren selv skaper. Og kommer det kjempegode komikere som sparker i en annen retning, bring it on. Hvor dem? Ikke sant? Og så det jo sånn at det ledere som bestemmer. Du kan ikke være en løs kanon på plattformer som ledet, men vi også et samfunn hvor du kan lage dine egne plattformer, så det å våge å gå mer uavhengig, og ikke være så avhengig av de som setter begrensninger for deg. Jeg har opplevd det selv, jeg. Det behøver ikke være at man blir ledet vekk fra å sparke til venstresiden ganske krasst, men det føringer, det sterke føringer som virker upassende for dem som da de som betaler deg. Men du sa altså ja, men. Hvorfor skulle man eventuelt kutte litt i venstre for å få en litt høyere? For å avideologisere humoren. Hele debatten jo oppe på grunn av at ideologien siler inn i humoren. Nemlig. Og det var jo veldig nyansert. Mode Steinkjær, du svarer nei, men. Hvorfor det? Jeg tror vi ender opp litt på det samme endestasjonen i den diskusjonen, men min journalistiske ryggmargsrefleks sier jo at man skal ikke bli instruert utenifra, og dette vil jo da nødvendigvis være en politisk instruering i hvordan NRK skal forvalte sitt oppdrag. Men ikke sjefsdirektøren på en måte en sjefsredaktør også? Ikke det også redaksjonell ledelse? Definitivt, og det må i og for seg komme derfra. Jeg tror at Tim Davies, som da skal ta over BBC, han har nok et veldig ytre press på seg for å gjøre noe med BBC. Det handler ikke minst om inntjeningsmodeller. Det handler om hvordan de skal tjene penger i fremtiden. Det handler om hvilke plattformer de skal operere på. Og det handler også litt om å fri seg fra en litt sånn tradisjonell, gammel BBC-humorkultur. Og det nettopp den humoren som nordmenn, i hvert fall sånn som vi kjenner dem i dag, flasket opp på fra Monty Python og fremover. Ikke sant? Det de store forbildene våre. Og det har også grodd seg fast veldig godt i NRK. Det var sånn veldig lenge. Men så synes jeg det i ferd med å vokse fram motstemmer i NRK som sparker andre steder. Den første store debatten rundt nettopp dette temaet her kom jo da Hallo i uken ble lagt ned, eller forut for nedleggelsen av satireprogrammet på P2, Hallo i uken, som da ble kritisert for å sparke veldig mye mot høyresiden, mot de konservative høyrekreftene og kristenkonservative. Etter det så har de jo forsøkt å nyansere litt mer, men det jo et eller annet med at det som morsomt jo nødvendigvis det man selv synes morsomt, så det å bygge opp en ny kultur, det tar tid. Jeg tror NRK i gang med å gjøre det.
synes jeg ser det, at dette her kommer nå naturlig inn i programmene. De vanlige programflatene, det de mangler er de store profilene for å lage humor, rene humorprogrammer som er mye mer differensiert enn det har vært. Men jeg tror at det må komme av seg selv. Jeg tror ikke at det nytter å på en måte plukke vekk noe for å sette inn noe annet som kanskje ikke funker. Det må komme av seg selv, mener altså begge to. Men all den tid mediene skal representere alle deler av befolkningen, og på en måte ikke miste sin tillit, som dens viktigste egenskap, journalistikkens forutsetning, rett og slett, så er det jo egentlig ikke til å stikke under den stol at journalister er flest på venstresiden. Det avsløres og avdekkes på en måte i medieundersøkelsen hvert eneste år. 46% stemmer av journalister på Rødt, SV eller MDG. Og så er det jo litt i journalistikkens natur, da, all den tid den skal kritisere makten og så videre, og være på venstresiden. Men selv har jeg resonert litt i de baner hvor jeg tenker at kanskje det er derfor vi får Resett og Dokument og sånne alternative medier, fordi de ikke føler seg hørt i de store, brede offentlighetene, og da mener jeg også på humorsiden. Hvordan kan man lage humor? Ok, nå skal vi jo ikke dirigere her, men hva er egentlig løsningen på det, når det ikke løser seg selv? Nei, altså Resett og Dokument og disse redaksjonene, de har jo ikke satiriske avdelinger. Nei, de har dårlig humor. De har dårlig humor, ja. Ja, men hvem er det som bestemmer om de har god eller dårlig humor? Til syvende og sist er det jo publikum som avgjør. Nå har de jo egne redaksjoner. Kom igjen, produser humor. Og kvaliteten er det publikum. Det er alltid publikum som avgjør. Så uansett hvor mange som stemmer hva i NRK også, hva ler publikummet til NRK av? Og det er jo sånn, jeg tror det er sånn som du sier, at de fleste journalister, de fleste som jobber i mediene, de stemmer et eller annet sted på venstre sida. Og det er som jeg sier, at man ler av det man selv synes er morsomt, og sånn sett så har man også lagd humor i NRK, som nødvendigvis kommer fra folk som er på venstre sida, som da vil sparke mot høyre eller oppover. Men jeg tror at det der er i endring, akkurat som veldig mye annet i samfunnet vårt er i endring nå. Det største utfordringen til NRK er jo tørre, fordi at terskelen for å krenke er nå så lav, terskelen for å få ting tilbake som en bumerang er utrolig lav. Så hvis man skal lage humor som treffer, så må det lages på en veldig dyktig og veldig finurlig og klok måte. Og det tenker jeg at er NRKs utfordring, å finne de stemmene som faktisk greier det. Ikke sant? Det den diskusjonen også viser er jo at humor er makt. Og kritikken kommer jo også fordi at om at det er venstrevridd humor, er jo fordi det treffer. Det får konsekvenser, ikke sant? Det treffer den makten den skal treffe. Og da kommer det jo både legitim og illegitime protester på det. Det er også viktig å ha med seg i denne diskusjonen, hvilken mektig kraft humor er. Og hvis det blir sånn at man skal åpne opp da for å sparke i alle retninger, så kan det like gjerne, det er derfor jeg vil ta opp det med identitetspolitikken på humorarenaen her, fordi at jeg vet at det kan komme da komikere som sparker til venstresiden. Ikke nødvendigvis at de sparker til venstresiden fordi det er høyrevridd humor, men de sparker til venstresiden for å lage rom for seg selv, for de nye identitetene som vokser opp i dette landet, og som ikke klarer å gli seg inn i den politisk korrekte humoren fordi de har så mye mer på hjertet. Den vil treffe venstresiden. Og der er det ikke åpning for. Men tenker dere at humorredaksjonene skal være så frie at de ikke skal stoppe opp og tenke kanskje vi har en litt vel venstreside slagside her nå, at vi kanskje skal også sparke litt mot den andre siden fordi at de tross alt driver med humor som alltid har liksom et offer da, på en måte, eller man spøker jo med noe, og det kan jo alltid liksom veies politisk, bør de ikke ha dette i mente? De bør selvsagt stoppe opp, og det tror jeg faktisk de gjør også, eller jeg håper de gjør det, for det er jo eneste måten de kan differensiere dette på, og lage en mangfoldig humor som vil treffe i flere retninger enn den gjør nå. Men satire er vanskelig, og jeg tror nok at en del av venstresida som høyresida har veldig lite selvironi på å da bli truffet av satire, enten den er laget av
medfeller, for å si det sånn, eller av motparten? Altså, jeg merker jo at hele satirikeren i meg protesterer veldig på at man skal på en måte lage telle og lage statistikk på hva man bør bestille. Det byr meg veldig imot, fordi at det er ikke sånn det funker. Jeg tror man må tenke kreativt over hvordan man kan åpne opp for flere eksperimentelle komikere, i stedet for å tenke bestillingsverk av hvilken retning man sparker, fordi det funker ikke. Da ødelegger man kunsten. Rett og slett, og dette kan jo absolutt sammenlignes med den frie kunsten og den generelt frie journalistikken også. Jeg sa jo, eller stilte spørsmålet, bør NRK følge etter BBC, men sannheten er kanskje at BBC egentlig følger litt etter NRK, i hvert fall i å debattere dette, for allerede i 2015, og helt sikkert lenge før det også, meldte NRK at sitt egne kringkastingsråd ba om at det bygges et satiremiljø med ståsted på høyresiden. Årsaken skal være at rådet synes NRK har en venstrevidd slagside i sine satireprogrammer. Mangler høyrebriller, skrev man da i VG. Leder i NRKs journalistlag den gangen, Rikard Aune, mente det ikke var til å leve med at rådet, oppnevnt av politiske representanter, skulle blande seg inn i det redaksjonelle innholdet, mens kringkastingsrådets leder, Per Edgar Kokvold, presseveteran og som selv erklærte svart belte i redaksjonelt ansvar, mente det lå i kringkastingsrådets mandat å gi NRK råd. I den så hva synes dere om kringkastingsrådets involvering her da? Jeg synes det er en maktdebatt og ikke en humordebatt. Ja, jeg tenker at Kokvold hadde nok rett den gangen. Kringkastingsrådet var jo oppnevnt for å nettopp prøve å rettlede eller å prøve å synse på en litt kritisk måte rundt NRKs drift. Men akkurat der er jeg nok mer enig med klubbleder i NRK at det virker som at det er en politisk instruering av hva NRK skal være. Og Kringkastingsrådet er også en politisk maktbastion. Altså det består av folk som ofte er enten politikere selv som sitter på Stortinget, som definitivt har posisjoner eller har hatt posisjoner i samfunnet som gjør dem til en maktfaktor, også på høyresiden. Jeg heter Sofie Elise, og du hører på Etikk og Estetikk, en podcast fra Subjekt. September lanserte Oscar-akademiet nye kriterier for å kunne motta prisen for beste film. Det skriver Klassekampen og videre at Oscar-prisen til årets beste film må oppfylle minst 2 av 4 mangfoldskriterier. Disse handler om 1. Representasjon foran kamera, 2. Representasjon i kreative roller og crew, 3. Praksisplasser og utviklingsprogrammer for underrepresenterte grupper, og 4. Representasjon i markedsføring og distribusjon. Reglene trer i kraft fra 2024 og er altså allerede besluttet, men ikke uten reaksjoner. Beslutningen om at mangfoldskriterier skal inn for Oscar-prisen får kritikk av blant annet norske medlemmer av Oscar-akademiet. Produsent Anne Kønke, som blant annet står bak den Oscar-nominerte dokumentarfilmen The Act of Killing fra 2012, er også kritisk og mener vi kan frykte alibi-ansettelser. Hvis man skal krysse av for om en regissør har den eller den seksualiteten, blir det et litt vanskelig område å gå inn i. Man kan også risikere at folk blir ansatt som et slags alibi for å kunne krysse av en boks. Det er ikke bra for noen, sier hun. Har mangfoldskriteriene gått for langt, Mode Steinkjær? Ja, med et stort forbehold. Og Shabana Roman? Ja, men... Dere safer igjen, altså. Men ok, hvorfor med forbehold? Eller hvorfor i utgangspunktet ja? Fordi at Oscar er
en institusjon som er veldig moden for fornyelse. Det har man sett i mange år, og det har vært veldig mye debatt rundt Oscar, hvordan den har vært sammensatt, hvordan det amerikanske akademiet, som da stemmer på de forskjellige prisene, hvordan det er sammensatt, og hvilke filmer da som til slutt ender opp i en nominasjonsrekke og får priser. Vi hadde jo Oscar So White for noen år siden, som var en kampanje som gikk på at ingen av det svarte USA eller noen andre var nominert. Det var kun helhvite filmer over hele linja. Samtidig så kom jo MeToo og traff Hollywood midt i fleisen, mildt sagt, som også da satte veldig trykk på at Oscar også måtte endre seg i takt med resten av samfunnet for å ha mer åpenhet for mangfold, representasjon og så videre. Men i fjor så vant altså Parasitt Storeslem og veldig mange andre filmer. Og jeg skrev en sånn ironisk kommentar en gang. Min store fotballstjerne-helt, som heter Son Heung-min, er koreaner og spiller på Tottenham. Og så delte jeg liksom det Premier League kalte for årets mål. Og så skrev jeg: takket være obligatorisk BIPOC-representasjon, queer-teori og interseksjonell feminisme skåret han dette målet. Blir det ikke litt sånn? Altså, er det ikke litt heit at de vant jo på kvalitetskriterier. Ja. Med disse nye mangfoldskriteriene, kan ikke det også ha en litt sånn skyggeside? Jo, jeg tenker, og det er derfor at jeg sier at ja, men med et stort men, fordi at det jeg tror er viktig med en sånn liste eller et sånt forslag, det er å få debatten på bordet, og det er å få søkelyset, og det å være oppmerksom på hvilke valg man tar. Det som denne debatten har ført til med Oscar So White og MeToo, er jo at man da har åpnet akademiet for flere medlemmer fra flere land. Og så kan man spørre seg, ville Parasitt vunnet i fjor hvis ikke dette skjedde for 3 år siden og 5 år siden? Ser man på de siste vinnerne i Oscar, så har du også Shape of Water, som hadde en meksikansk regissør. Du hadde også Moonlight, som var et rent svart cast hele veien, og som handlet utelukkende om tematikk som var relatert til Black Lives Matter, et uttrykk som i og for seg kom litt senere, i hvert fall i vanlige folks bevissthet. Så jeg tror at oppmerksomheten rundt dette her, det er veldig bra, men jeg er også litt skeptisk til at man skal da kvotere inn personer i alle ledd, også når det gjelder faktisk å styre da historien, fordi at historien skal også ha elementer av både det ene og det andre for at det skal passe inn her. Så at manusforfattere bak kamera, foran kamera, man ender rett lett med den berømmelige boksen som skal tikkes av, ja, sjekk. Ja, og så er det jo fint om en film har elementer av kunstnerisk frihet også, ikke sant? At man ikke... Ja. Ja. Men hva tenker du om dette, Shabana? Og forresten, for øvrig, jeg ble litt sånn... Jeg håpet at Parasitt vant fordi det var en bra film, ja da, og ikke fordi at det var bevegelser for mangfold. Og det tror jeg, bare sånn, det tror jeg den gjorde, men hadde man blitt oppmerksom på den, hvis den hadde kommet for, la oss si, 6 år siden, 7 år siden, det er ikke sikkert. Nei, for jeg mener for eksempel at det var kanskje han, Bong Joon-ho, men Park Chan-wook, som kanskje banet vei for at dette kunne skje. Da. Han laget jo en mye bedre film, spør du meg, året før, med denne anekdoten som avsluttes her for å introdusere Shabana Romans mening på saken. Hvorfor svarer du nei? På at mangfoldskriteringene har gått for langt. Ja, men, ikke sant? For meg i hvert fall så ble Parasitt en game changer. Og så etter å ha sett den så tenkte jeg at oi, hva mer er det vi har blitt snytt for? Ikke sant? Det var det jeg kom på. Og så, samtidig så ingen seriøse kunstnere, filmskapere, manusforfattere vil ha alibi-stemplet på seg. Man er jo livredd for det. Og bare det at andre som er redde da for å miste sin tilgang, ikke sant, bruker alibi-stemplet som kritikk på mangfoldskriteriet, er også en interessant debatt. Parasitt viste jo at det internasjonale publikummet fortjener så mye mer enn et utvalg, ikke sant, som da også sikkert er etablert med sine nettverk og i det hele tatt. Så ja, rommet må åpnes mer, men ikke uten samtidig å la de kjempe med den samme
kvalitetskravene. Så det burde være flere og bedre vurderinger av, slik at ikke alibistempelet, at man ikke får alibistempelet på seg eller kvoteringsstempelet på seg, fordi det tror jeg knuser internasjonal film mye mer og skremmer folk mye mer. Det tenker jeg bare her i Norge. Jeg ville da slett ikke ha på meg at jeg ble kvotert inn. Og hvis jeg ble kvotert inn, så skulle jeg i hvert fall sprenge scenen. Så du får jo en mulighet da. Nemlig. Men kunsten er jo å gjøre den balansen så god som mulig, og vi skulle jo ønske at den frie kunsten var mangfoldig. Men liksom, det er jo ikke det den alltid blir, og så er det da dette de har kommet frem til, at den skal huka på 2 av 4 bokser. Hvis man ser litt sånn teknisk på det da, hørtes de boksene riktig ut, at det er disse 4 man skal velge mellom? Ja, det er 4 bokser som er helt relevant å snakke om. Det er representasjon foran kamera, det er representasjon bak kamera, og også i produksjonsleddet. Det jeg er mest skeptisk til er vel det som går på manus her, at historiene skal innlemme. Enten det er queer, enten det er folk fra Hawaii er vel nevnt her, altså, eller urinvånere fra Alaska, eller det er veldig spesifikke ting. Og jeg tenker at det er veldig mange historier som vanskelig kan la seg fortelle hvis alt dette her skal passes inn. Samtidig så er det klart at dette er en utfordring for den som skal skrive manus. Det kan, hvem vet, kanskje de gir oss mye mer kreative filmer enn vi er vant til. For det er jo en gang sånn at Oscar har vært det amerikanske filmens domene. Jeg har sittet mange år i komiteen som velger ut den norske Oscar-kandidaten, og hvis man ser hvilke filmer som den har vært opp mot, så er det jo nettopp da gamle dagers Parasitt. Det har vært de store europeiske filmene med Michael Haneke og så videre. En filmkultur som er rik og fantastisk fra Asia, fra Europa, fra Sør-Amerika. Men amerikanerne og det amerikanske akademiet har jo øye bare for det som lages der. Og det er det som er åpnet opp nå, med at man innlemmer flere medlemmer fra flere land, flere kontinenter, og da plutselig kommer Parasitt og kan vinne. Men hvordan deles Oscars ut egentlig? Er ikke det en veldig sånn lokal filmpris som bare får veldig mye internasjonal oppmerksomhet? Du kan si at den er lokal, men de mange tusen som sitter i det amerikanske filmakademiet er jo stort sett amerikanere, men også veldig mange andre fra flere land. Så du kan si at de fleste filmskapere som konkurrerer for eksempel i Cannes og i Berlin og så videre, produsenter, regissører, hva det er, de sitter jo i dette akademiet og har mulighet til å påvirke. Det er også en rekke norske regissører og filmfolk etter hvert som er innlemmet i det amerikanske akademiet. Nettopp. I Aftenposten så skriver Tor Erik Stubsjøen i Side, ikke som en hersketeknikk her, men han skrev det i Side. Jeg elsker Side, jeg synes det er veldig gøy å lese disse ungdomspolitikerne og sånn. Men han skriver at noen ganger så må man faktisk kvotere. Han trekker frem en rapport fra 2007 som blant annet peker på hvor sjeldent disse minoritetene får mulighet til å sitte i registolen. Av 14.447 regissører har kun 70 vært kvinner. 88 har en annen hudfarge. Det er jo litt sånn hårreisende egentlig. 70 av 1447 kan ikke sånne kvoteringer og representasjonskrav være litt sånn, være effektivt da, i å vise kvinner og andre minoriteter at de kan være regissører og skuespillere de også. Altså kvoteringer er jo alltid effektivt når det gjelder å få bedre representasjon, så det er du ikke noe tvil om. Effektivt er det også, får man diskutere. Og om effektivt skal gå på kompromiss med kunstnerisk kvalitet er kanskje spørsmålet. Men dette er jo ikke, altså det som Oscar holder på med nå, det er jo ikke noe nytt. Altså, den norske filmindustrien er jo også rigget sånn nå at skal du søke om offentlig støtte til en film, så er det visse kriterier, 50-50, kjønnsrepresentasjon for eksempel, og andre kriterier som skal til før at du i hele tatt skal få penger. Så det er jo der, og det er på en måte er det en type kvotering, det tror jeg er en sunn kvotering, men hvis disse kravene blir for rigide, så tror jeg da er man på feil side av gjerdet. Jeg tror at trusselen om kvotering er vel så effektiv som den faktiske kvoteringen, for det får folk til å tenke seg litt om når man ansetter folk, når man tenker historie, når man tenker
utseende på en film, for eksempel. Men kritikerne har jo alltid sagt at kvotering også er en form for diskriminering på den andre siden. Så det er jo et ideologisk ståsted her også, hva tenker du om? Jeg er enig i det. Det er en form for diskriminering, og så er det litt sånn preget av at man må hjelpes inn, og jeg tenker at og så handler det jo også om hvem er de flinke til å melde seg på, sende søknader, bygge nettverk og komme inn i de kvoterte rekkene. Det er ikke sikkert det er de beste kunstnerne. Nei, og så er det jo også det at når man snakker så mye om det, man sier at det er i hvert fall bra at vi snakker om det, men er det ikke sånn at vi da ender opp med en liksom, søkerbefolkning som også blir veldig god på å liksom, huke på disse boksene, da, selv om det ikke blir krav som man må fylle ut, får vi ikke veldig sånn, politisk korrekt kunst? Jeg tror det er en større fare for det, og det bekymrer meg, ja. Vi får politisk korrekt kunst, og det har vi sett mange tilfeller da, i Norge også. Nils August Andresen var gjest her om dagen, konservativ som bare det, men han sa noe om liksom, det private versus det statlige i mangfold og sånn. Og hvis man er statlig eller et Oscar-akademi eller noe som helst, så bestemmer man seg for en retning, så er man veldig dårlig på å gjøre unntak fra den. Så hvis man liksom skal bestemme seg for at nå er det identifikasjon eller representasjon som gjelder, så er det veldig vanskelig å liksom være en søker som ikke krysser av på de boksene. Da. Får man ikke veldig sånn statlig stemplet godkjent kunst av det, og er det det vi vil ha, vil at kunsten skal være? Nei, vi vil jo ikke det. Ja. Nei, altså, det er en veldig interessant debatt, at kommer du inn da med statlig godkjent stempel, så selv om du da er en minoritet, så blir du jo også styrt av det, for da skal du jo representere. Og da påvirker det også din produksjon, ditt manus. La meg for eksempel ta Stovner-revyen da, som fikk støtte. En skole med nesten 100% minoritetselever med to minoritetskomikere som produsent og regissør. Og det var altså Shabana Rahman og Saeed Ali. Og komiker Saeed Ali gikk inn da på Stovner skole, som har et omdømme som en av Norges tøffeste skoler, som ikke hadde hatt skolerevy på 10 år. Og kanskje lenger, men målet her var å gjeninnføre revy som tradisjon på Stovner skole. Et veldig tilsynelatende politisk korrekt prosjekt, som fikk masse støtte, økonomisk støtte, ja, dette vil vi heie fram. Men som endte opp med å bli Norges mest omtalte revy og utskjelt som rasistisk. Og her er det noe med forventningene og mange som ville styre hva er det som blir skapt av minoritetskunst på en videregående skole. Og der var det et enormt forventninger om hvorfor den ikke var politisk korrekt. Ja, og at minoriteter skal ha sånne typiske minoritetsmeninger og sånn da. Helt riktig. Og det presset var så knallsterk at jeg endte opp med voldsalarm. Noe jeg synes var jo helt merkelig, fordi jeg har jo egentlig ikke hatt det på 15 år, at jeg skal få det på grunn av å lage en skolerevy, og da skjønte jeg hvordan alt fra cancel culture og ideologi og hva innvandrere og minoriteter kan tillate seg. Og da snakker vi ikke om voksne komikere, vi snakker om at dette starter på ungdom og videregående skolenivå. Og nå er vi jo inne på utstengingskultur, og jeg har jo også opplevd lignende. Og så er det sånn, kritikken er til og med at ja da, han er kanskje brun homo, men egentlig hvit. Så er det sånn, ok, legningen min er ikke sann, min etniske bakgrunn, den er ikke sann. Ditt velmenende image er det som er riktig, liksom da. Fordi at jeg må, hvis jeg er den jeg er, ha en viss type meninger og sånn. Så her er det forskjellige variabler. Som er liksom, en ting er at du først er en minoritet i en situasjon eller posisjon, og da må du også være den personen. Og nå snakker vi altså om Oscar-prisen her egentlig. Er dette egentlig en effekt av en slik dreining, av en identitetspolitisk dreining, at man skal se seg selv representert og kanskje ikke... Jeg kan identifisere meg i en hvit kvinne, for eksempel, hvis jeg blir sånn glad inni meg hvis hun sier ting jeg mener da. Så er det ikke meningsmangfoldet som er viktig her? Så klart, jeg kan identifisere meg med en bikkje, hvis en leverer bra nok. Altså, hundefilmer, jeg elsker jo dem. Så det er klart, det er jo å dele mennesker opp i båser som forteller oss at vi på en måte er så forskjellige, ikke sant? At ikke det man uttrykker av det som er felles med oss,
ikke hører til meg fordi at jeg ser annerledes ut. Det er egentlig ganske skummelt. Så er det ikke en fare her for at man får et veldig sånn enfoldig utvalg da, til slutt bak disse hudfargene og sånn? Jo, det er fare for det, men jeg tviler på at den vil bli så mye mer enfoldig enn det vi har sett fra Hollywood tidligere år, for det, hvis det er noe som har vært enfoldig, så er det jo det, altså amerikanske dramaer og komedier som enten handler om krig eller om relasjonsforhold i New York. Jeg tenker at vi har godt av litt mer mangfold, og de dreiningene som man ser nå, og de strømningene som er i samfunnet, dette vil drive det fram uansett. Moonlight var et helt glimrende eksempel på det, som kom før, ble påbegynt før Oscar So White-kampanjene begynte. Spike Lee har jo vært på banen der i veldig mange år, lagde en veldig god film igjen nå for et par år siden, og har premiere på en ny film ganske nå snart. Jeg tror at dette kommer, men jeg er helt enig, det kan bli for politisk korrekt nå i en liten periode, og så vil det gå seg til. Ja, jeg tror også publikum er sulteforet på å se andre ting også, men det er jo åpenbart at det er sterke politiske strømninger i USA som presser fram slike ting da. Og det skal man kanskje være litt forsiktig med. Jeg husker ikke om jeg krediterte det, men det er altså Klassekampen som har plukket opp denne saken, og der nevnes det også av en av disse regissørene eller filmprodusentene at man kanskje heller skal fokusere på liksom mangfoldigere klasseperspektivet i film enn bare hudfarger og sånn. Ja, klasse er alltid viktig å representere, absolutt. Herregud. Absolutt. Og da kan man jo se på hva som har vært lagd av europeisk film i veldig mange år, i England, i Skandinavia, ikke minst, i Tyskland og Frankrike. Altså, hvor klasse har vært et hovedtema i film i mange, mange ti år. Men for USA så har jo ikke det vært hovedpoenget. Så kanskje vi kan håpe at amerikanerne lærer litt av europeerne også når det gjelder klasse, uten å se så veldig mye til at alle andre minoriteter eller kjønn eller hva det nå skal være må inn. Men altså, det er de gode historiene som skaper det gode filmblikket. Hvis man ser på Bollywood, da, som kanskje er den største konkurrenten til Hollywood, det er ikke mye representasjon der, for å si det sånn. Og på 70-tallet så var det jo, det er jo filmer jeg har vokst opp med, da var de veldig politiske, tok opp sosialistiske filmer nærmest. Det ser jeg jo som voksen, at det var det var, ikke sant? Hvor helten da var den sinte, fattige, unge arbeiderklassemannen. Men nå er det jo bare den rike middelklassen, og at de kopierer da vestlige antrekk og musikk, og har sånne typer relasjonsproblematikk, og på en måte en slags fortsatt opium for folket, hvor de skal glemme sine miserable liv med kastesystemet, fattigdom og hva det nå er, at det er en flukt. Ikke sant? Og det er det mangfoldet av filmproduksjonen derifra representerer. Og det er ikke snakk om å ha da representasjon der, for folk er dritlei av å bli minnet på sine egne liv. De vil lulle seg vekk. Nemlig, og hvis Oscar-akademiet da begynner å ta klasseperspektivet, så begynner man kanskje å kalle den venstrevridd i stedet. Det er vanskelig det her, altså. Veldig bra. Subjekt. Da går vi over på tredje og siste tema. Kamelen vil ta fuck politisak til Høyesterett hvis han må. Det skriver Aftenposten. Tirsdag møtte Markus Møll Cabello Mosele, bedre kjent under artistnavnet Kamelen, i Kristiansand tingrett. Tidligere i sommer mottok han et forelegg for tre hendelser i forbindelse med en konsert i desember 2018, et forelegg som han nekter å godta. Ifølge politimesteren i Agder skal han under en konsert på stedet Kick ha oppdaget to politimenn i salen, for så å ha begynt å rope «Fuck the police» mot dem gjennom mikrofonen. Det er altså ifølge politimesteren.
Da kamelen crowdsurfet bort mot barn for å hente en øl, skal en av politibetjentene ha prøvd å ta kamelens mikrofon. Rapperen ble så pågrepet og ført inn i en politibil utenfor spillestedet. Dramatisk konsert altså, og i ettertid er han blitt siktet for å ha forulempet en offentlig tjenestemann da han ropte «Fuck the police». Er politiet for lettkrenket, Shabana Rahman? Jeg vil si «Fuck the moral». Polis? Og Mode Steinkjær? Ja, absolutt. Isolert i dette tilfellet hvertfall. Nemlig, nå får jeg dobbelt ja, og da er jeg dessverre tvunget til å bli litt krassere på motsatt vegne. Så dere to, politiet mener også at Mosele gjorde motstand og sparket mot døren da han ble tatt inn i bilen. Her har de mange vitner, tenker jeg, og det blir kanskje litt vel spekulativt å diskutere det, om det skjedde eller ikke, men kan ikke slike ytringer mot politiet under en konsert hvor folk er fulle bidra til å skape voldelige tilstander? Jeg merker at jeg får litt sånn sur oppstøt mens jeg sier det. Ja, den er det tryk. Jeg vil liksom ikke si at ytringer er handlinger, det er ikke min ting. Men, men politiet kan jo mene det da, at man, eller det de mener er at det forulemper politiet på jobb. Altså, hvis det skjer en kombinasjon, så tenker jeg at da hører det med i voldsopphisselsen her. Ikke sant? Men at det er en del av ytringsfriheten, uavhengig av at det er blitt hisset opp til konkrete voldssituasjoner der og da, så er det jo egentlig helt uakseptabelt at man skal kunne få noe forelegg for det. Og det er jo det egentlig hele ytringsfrihetsdebatten handler om. Men også, dette har vi vært innom flere ganger i denne diskusjonen i dag. Altså, kunsten skal jo sparke oppover. Den skal ikke sparke nedover, og det er jo kanskje det kamelen har gjort i denne saken. Og så er han da, var det åpenbart en kaotisk konsert, hva han har gjort fysisk og hvordan på en måte publikumsgruppen har vært, det kan ikke jeg uttale meg om, men antagelig så har jo politiet på en eller annen måte følt seg truet her. Det som blir stående igjen derimot er jo nettopp ytringsfrihetsaspektet i dette her. Det han har sagt, og så er det et flisespikkeri rundt akkurat hvordan han har sagt det, om han har sagt det generelt, eller om han sa det da direkte til politibetjentene som var i lokalet. Og dette hadde vært helt greit det, hvis på en måte politiet etterpå hadde sagt at ok, men vi frafaller den delen av siktelsen som handler om forulempning av politiet, men det er den som de har fastholdt i veldig stor grad, det er den som er fastholdt utad, og det er først og fremst den delen av denne siktelsen som kamelen vil da eventuelt ta til Høyesterett. Selv om det ligger noen andre småforhold der også, som absolutt er av det mer konkrete straffbare forholdet, hvis det viser seg å stemme. Du nevner at kunsten skal sparke oppover, den kan i alle fall det, og bør kanskje også det, men straffeloven inneholder jo flere ulike grenser for ytringsfriheten, det vet vi, og ytringsfriheten skal jo verne, ikke sant, de fleste mot, eller nettopp den retten til å kunne utøve maktkritikk, da. Men så har man også andre hensyn, som for eksempel forulempe, altså vernet av offentlige tjenestemenn som er på jobb. Og som du sier, så er det kanskje et viktig aspekt her at hvem man sa det til, om det var liksom som en del av hans kunstneriske virke å rope det ut i publikum, eller om han pekte seg ut en politimann og sa det. Og jeg tenker også at politiet har en veldig stor jobb å gjøre hvis de skal ettergå alle som har sagt fuck the police, for det er jo en veldig kjent hiphop-frase. Men saken her står jo i at ikke sant, de var blant publikum, og at de var på jobb, og at det kanskje, ja, det var rett og slett hardt ut mot noen som var på jobb, da, og disse politimennene kunne jo blitt satt i fare på en måte i uniformene de stod i, så bak uniformene var jo de mennesker de også. Ja, det synes jeg absolutt at de er da berettiget til å ta opp, hvis det er en sånn situasjon med, altså, som kan lede til en lynsjegjeng nærmest, ikke sant? Det er klart det, at de må da ha følt seg truet. Men utifra hvordan saken i ettertid har blitt behandlet, så er jo ordene han har sagt, som da er en veldig kjent hiphop-frase, som etterfølges ikke nødvendigvis at de ble truet, eller at de sto i fare, eller noe som helst. Det er rett og slett forulemping verbalt sett. Og da synes jeg kanskje at politiet i Kristiansand er på ville veier hvis de påberoper seg å være krenket, da, som spørsmålet ditt i utgangspunktet var, nettopp på grunn av en frase som de burde kjenne til, hvis de da
eller noen burde kanskje fortalt dem at når du går inn på en hiphop-konsert, så kan det godt hende at den frasen vil falle, spesielt når da du har med en gangsterrapper, for å kalle det, som Kamelen forsøker å være. Han tilhører et segment, dette er ikke en strykerkonsert. Han er i et segment med en type rappere som oppfører seg også og er agitatorer foran et publikum. Og kanskje burde de da vise litt sånn fleksibilitet i forhold til den situasjonen de går inn i, og ikke på en måte gripe inn og skal ta mikrofonen fra han fordi han roper etter han som de ikke liker. Det er et angrep på ytringsfriheten der og da. Sånn sett så er det jo lettkrenka. Fordi at det vil jo skje igjen og igjen og igjen hvis politiet dukker opp på gangsterrap-konserter, så det er... Jeg lurer på hva som hadde skjedd hvis de hadde fått tak i den mikrofonen. Hva skulle de sagt? Om det hadde vært sånn, kanskje det hadde blitt sånn yo mama-fight? En sånn ytringsfrihetsdebatt i praksis. Men ja, det er jo litt gøy, fordi at fuck-ordet har blitt nevnt flere ganger denne uken. Fuck-Sian har vært relevant fordi ekstremismeforsker Lars Gule, som har vært sterkt synlig i mediene den siste tiden, fordømte noen Sian-demonstranter som ropte fuck-Sian, og han mente dette kanskje betydde at Sian måtte voldtas. Det tror jeg ikke visste. Det tror jeg ikke disse tenåringene mente, og derfor har jo mange ledd av den uttalelsen egentlig. Han mener at man fokuserte vel mye på det da, og ikke liksom hovedbudskapet, og det er jo bra. Så jeg tror heller ikke at Kamelen mente at politiet skulle voldtas med å si fuck politiet. Det var nok ikke en ren oppfordring. Og flere jurister mener altså at dette er en interessant sak, og Kamelen og hans forsvarer med ytringsfriheten i sekken er jo da forberedt på å ta denne helt opp til Høyesterett. En jurist sier en slik grense er forbudet mot hadde du kommentar? En slik grense er forbundet mot hatefulle ytringer mot utsatte grupper som muslimer. En annen er en forulemping av offentlige tjenestemenn dersom det skjer under eller grunnet utføring av tjenesten. Sistnevnte forutsetning er sentral her. Det er ikke noe generelt forbud mot kritikk av myndighetsutøvere, noe som vil være i kjernen av ytringsfriheten. Det dreier seg altså om to ulike straffeforbud begrunnet i to svært ulike hensyn, sier Meti. Så hva mener dere da er denne... her må man jo rett og slett vektlegge. Eller skal man rett og slett fjerne denne loven av ytringsfrihetshensyn? Om forulemping. Ja, så disse spørsmålene er veldig høyt oppe i ytringsfrihetskommisjonen også, ikke sant? Hva faller inn under hatytringer, og hvem er det som skal avgjøre det? Og særlig hvis klimaet endrer seg, og om da den rasismeparagrafen også skal endres. Det er en veldig aktuell debatt som ikke er landet, fordi vi lever i en tid med så sterke endringer nå, hvor rasismeparagrafen blir svært utfordret, og hva er det som er hat og hatytringer, og hvem skal da beskyttes? Ikke sant at det kommer flere og flere grupper igjen, skal offentlige tjenestemenn også beskyttes mot det, som da er i en høyrisikogruppe. Absolutt. For å bli utsatt for hatytringer. Og om det da egentlig i det hele tatt vil funke med mange rettssaker. Så det kan jeg i hvert fall si, at det er høyt oppe i det vi... denne ytringsfrihetskommisjonen diskuterer nå, as we speak. Det er jo, Kamelen er jo fra Bergen, og et av de heftigste møtene mellom Sian og offentligheten var jo i Bergen. Sånn at der har jo, Kamelen-saken har jo også blitt sett i lys av at Sian kan stå og oppfordre til etnisk rensning på torget i Bergen uten at det får noen konsekvenser, mens hans utfall mot to polititjenestemenn, hvis det viser seg å være det, ender da med forelegg, arrestasjon og så videre. Og det er klart at dette her er veldig betimelige temaer, og jeg tror veldig mange har vanskelig for å forstå hvorfor Kamelen blir lagt i jern, mens Sian kan stå og komme med de påstandene og oppfordringene som de gjør, og lignende hatgrupper som de gjør. Ja, altså jeg snakket jo med en politiperson, kan jeg si, etter Furuset-demonstrasjonene, hvor politiet ble slått, kastet steiner på, og en politimann fikk en jernstang i hodet, og også et hjerteinfarkt, på grunn av angrepene fra motdemonstrantene til Sian.
Og de sa at det var en veldig stor utfordring for politiet nå å forklare en gruppe mennesker at politiets oppgave i å forsvare ytringsfriheten, ikke sant? At de gjør jo ikke dette fordi de er imot motdemonstrantene, eller fordi de ønsker dem noe vondt. Ikke sant? Politiets demokratiske rolle er det en grunnleggende mangelfull forståelse for hos noen grupper. Hvorfor er vi kommet dit? Så det er et opplysningsarbeid som ikke er gjort, og inntil da så er faktisk politiet truet hvis noen da tror at forsvar av ytringsfriheten er det samme som et angrep på dem av offentlige tjenestemenn. Det var også en politibetjent som kom i dette opplysningsarbeidet da, med en sånn video på Facebook fra politiet i Oslo, hvor han sa at vi forsvarer grunnloven her, vi forsvarer demonstrasjonenes rett til å være der, men også motdemonstrantenes rett til å være der. Det er en vanskelig jobb, og det eksemplifiserte han med at vi støtter også noen ganger demonstrasjoner vi ikke liker, for eksempel midt under myndighetenes restriksjon, eller frarådninger mot å møte opp eller mobiliseres, så mobiliserte man jo til enorme demonstrasjoner for Black Lives Matter. Vi støtter deres rett til det, og demonstrasjoner vi altså ikke liker. Og så er det altså noen som har klippet den til å bli vi verner om retten til demonstrasjonen vi, eller også demonstrasjoner vi ikke liker, for eksempel Black Lives Matter. Og så ble det liksom bare den som gikk viralt, da, at politiet ikke liker Black Lives Matter. Så, sånn fungerer jo dessverre sosiale medieraktivismen i dag, men ja, litt som en kommentar til det at... Ja, skummelt. Det at de også må være prinsipielle, da. Men her er vi altså ganske enige, virker det som, i panelet om at Fuck the Police er altså en legitim, kunstnerisk, i hvert fall hiphop-rap-ytring. Du hører på Etikk og... Da er vi gjennom temaene, og jeg vil si tusen takk for besøket, Shabana Rehman og Mode Steinkjær. Tusen takk. Takk til Subjekt og Danby. Ja, det er så fint å lage denne podcasten. Så mye som jeg har lært de siste 7 ukene har jeg ikke lært på lenge. Subjektpodden. Det er altså ikke navnet på podcasten vår, men Etikk og Estetikk. Takk igjen til Shabana Rehman og Mode Steinkjær. I neste episode av Etikk og Estetikk møter vi sjefredaktør i Morgenbladet, intet mindre, enn Sunn Heidi Sebø, og direktør i Munch-museet, intet mindre, enn Stein Olav Henriksen. Og denne muligheten vil jeg takke Fritt Ord for, særlig som har støttet Subjekt siden den spede begynnelse, men også særlig for raus støtte til Etikk og Estetikk. For å få med deg episodene fremover, så må du huske å abonnere, følge, like, dele og stjernerangere, og det som er av interaktive muligheter omkring en slik podcast som denne, via Spotify, Google Podcasts, SoundCloud, Apples Podcasts og så videre.